Ja, Vest politidistrikt har siden høsten 2015 etterforsket flere store saker som omhandler seksuelle overgrep mot barn. Vest politidistrikt har det siste året rullet opp flere nettverk av personer som har begått overgrep mot barn, både fysiske overgrep og overgrep over internett. 51 personer er involvert i flere nettverk som har forgreninger over hele landet, også internasjonalt. Et stort antall bilder, filmer og chatter er beslaglagt og gjennomgått. I beslaget har vi funnet grove overgrep mot barn i alle aldre, også spedbarn.